Heimsma Burðardygg orka. Nýstlan av og tørveren av orsko hever ongandu vært så store som nu. Samstundes gerast vid allsam flere, og allsam flere folk liva et mistata liv. Hetta merker flere snillfoner, flere online-tøymar, flere luftskipaner, flere vaskmaskiner. Listen lengur. Av heimstøye orskonøyslan meiri enn trufalda siden i 70-årene. Öll orskan som tørvor av, legger størst trust av orskokjeldinar. Etter utnannina hava folk og utnavren vært bonden at luvrunnom brennjevne, så som kåle og olje. Brenning av luvrunnom brennjevne gjør størst CO2-utlatt, som nonko hever vært atvalden til man lukkelige brøytingar i veverlanden av hjørne. Og i en nutømmans heime atgang til orsko avgjørende for et godt liv, og streimor tutningarmest orskokjeldan og jokkara gjerande stegi. Tui det her god tujende at meira enn einelig ardfolk hava finnes atgang til streim fra 2020 til 2018. Hetta merker i verleganon at 50% av heimsens utbyggvån nu hava streim. Tui verre hendan framgångden ojant butt. Nærum 800 millioner folk hava ikkje atgang til nutømmans og reglelian streim. Hetta hever vissar at bøtt ikkje kunne gjøre skolating etter skjoldsetur, og mæter må gjerast iber oppnån elde. Ta dolkar luftena og vandamykje for bæge fölkje og omkvarve. Folk kunne ikkje framleie vörur vi eldrunnom tålen, og såleis økja inntøgnar. Og utan at reglelitt elkjerven få helseklinikker ikkje brukt helt grunnleggjande tål, som annars kunne bjarga mannaløven. Manglande streimur skapar eisne eina æra og gømta avbjøring. Utan streim nemlig ikkje muligt at være online. Hetta elver til helt nutslega av fatagadømme. Bit som online hava atgang til en ørgrunno av tujendun, kunning og online undervisning. Tei som ikkje kunne være online liva av sujelinjene av hesarmenningsne. Det skapar en talgilda tjekv som et landa hever avleggingar for møleganar til fölkje at utbyggva seg. Særlig at hujulet gjør det setta i samband med stangselen orsaka av COVID-19 her 433 millioner skolabød ikkje hadde møgulega til å få fjärrundervisning. Heimsma et mål om at trytja at öll hava atgang til alydande Burðardygga og nutømmans orsko fyrir rymelian prus. Heimenon tar var meira orsko, men fyrir en prus som öll hava ra at gjalda. Samstundes det helt avgjerande fyrir menneskene i heimenon at orskan Burðardygg. Det merker at de skulle bruke orskene mer effektivt, og orskan skal komme fra værende orskokjelden, som til dømes sol og vinter. År 2020 var første året her framlegsland av grønnere orsko fra værende orskokjelden var større enn framlegsland av svartare orsko fra til dømes kåle og olje i EU. Særlig Danmark vidla skumpa om de menneskene veien, vi tøtninger miklare vitan og gransking i grønnere orsko, og stor utlutninge av til dømes vindmellon. To det framvis folk som ikkje har mulighet til å kjeipa orsko. De lever off-grid, og det i verleganon nær 600 millioner folk i Afrika, sunnanfor Sahara. Heimskjente hiphop-stjødnan Akon byrjar i ATG Akon Lighting Africa. ATG nu blivet til fellesskapen Lighting Africa, som selger solceller utgjør til afrikanere som ikkje har atgang til landsens elkjørve. Cellunar blir løttar dagen og leda streim til solen skjett og til blomyrst. Fellesskaperen hever 5000 starfolk. Fleste tarra ungfolk som setter solcellerskipaner opp og halda der vid luika. Hette alt fra gøteljóson til solceller ur privaton heimon. Hiertil hever arbeid gjørs av flere enn 30 millioner afrikanere av å finne grunnleggjande tørven og streimen nøkta igjen. Det gjør folk mulighet for å lua færdtelefoner og at være online. Det gjør ungdom mulighet for å gjøre skolating og bøter futjarlige mulighetene til folk til å nå kunne ha en framleislo av børen og krever streim. Løsningen av einen heimsmale viser seg alltid at avvirka hinne heimsmalen lattan ved, og saman kunne de brøyta heimen. Om du vil vite mer, så kan du vite heimasøyna snær.fo, framskag heimsmal.